I 2019 var det 150 år siden Gustav Vigeland ble født. I den forbindelse har Nasjonalmuseet og Vigelandsmuseet laget en vandreutstilling som akkurat nå er på turné i Norge. Her i Elverum har vi utstillingen i koronaens tid, så vi får dessverre ikke vist den fram til publikum. Men jeg skal prøve å ta dere med på en liten runde i dag for å vise dere utstillingen allikevel. Jeg heter Laila Bekkevold, og jeg er formidlingsleder her på Glåmdalsmuseet. Gustav Vigeland er en av Norges største billedhoggere skulptører. For ikke snakke om kanskje den aller største. Han er mest kjent for anlegget i Frognerparken, som er en av Norges største turistattraksjoner som årlig besøkes av flere millioner mennesker. I tillegg er anlegget Vigelandsparken verdens største skulpturpark med kunst av en og samme kunstner. I denne utstillingen møter dere en annen Vigeland enn det dere ser i Frognerparken. Frognerparken ble bygd fra 1920-tallet og fremover, mens verkene som er i denne utstillingen i hovedsak er laget på 1890-tallet. Det er altså den unge Vigeland dere vil møte i denne utstillingen. Og utstillingen heter Gustav Vigeland, angsten står i sofaen. Det formspråket som man møter i Vigelandsparken er et helt annet enn det man ser i denne utstillingen. Her er figurene mye råere, de er mer uferdige enn de kolossale, enorme skulpturene man møter i Frognerparken. Men allikevel så ser vi mange av de samme temaene i denne utstillingen. Det er forholdet mellom mennesker, menneskelige relasjoner som står i fokus. Og på mange måter så er det kanskje en sårere Vigeland vi møter i 1890-tallets unge, ikke helt etablerte kunstner. Gustav Vigeland ble født i Mandal i 1869. Da ble han døpt Adolf Gustav Thorsen. Han hadde dyktige håndverkere både innenfor treskjæring og møbelsnekring på begge sider i familien. Og faren hans, Eliseus Thorsen, drev et møbelsnekkerverksted i Mandal. Der hadde han en ganske streng oppvekst. Faren var pietistisk og religiøs, men i løpet av oppveksten så blir han både frafallen, drukken, og han får også et barn utenfor ekteskapet med Gustav Vigelands mor. Når ting sto på som verst, så tok moren med seg barna og dro tilbake til sin far på gårdsbruket Mjunebrokka på Øvre Vigeland. Og når Gustav Vigeland senere kaller seg Vigeland, så har han tatt navnet fra morfarens gårdsbruk. Men i verkstedet til sin far så fikk han sjansen til å praktisere arbeid med å forme tre. Og han visste tidlig at han hadde talent, og han brukte all den tiden han hadde, også som barn, på å skape. Og 15 år gammel får han en lærlingeplass i et treskjærverksted i Kristiania, og han drar til Kristiania for å gå i lære der. Dessverre så går det ikke så bra. Etter 1,5 år så går dette verkstedet konkurs, og på selveste julaften så mister da Gustav Vigeland lærlingeplassen sin og må reise tilbake igjen til Mandal. Forholdet mellom foreldrene var ikke alltid veldig enkelt, og i mye av den senere kunsten til Vigeland synes disse relasjonene å uttrykke seg gjennom de skulpturene han lager. Allerede mens han var lærling i Kristiania, har nok Vigeland begynt å tenke på muligheten for å bli billedhogger. Han sier selv om den perioden: «Jeg gikk bare omkring og ventet på at noen skulle oppdage meg og se meg som et geni, men ingen kom.» Og når han må reise tilbake til Mandal, så gjør han alt han kan for å komme seg tilbake igjen til Kristiania for å forfølge drømmen om å bli skulptør. Han klarer det i 1888, han er 19 år, og han får seg en jobb, men økonomisk sett så sliter han. Han både bor og spiser dårlig, men hele tiden så tegner han og skaper. Og tegningene hans, de får han vist fram til viktige personer. Professor i kunsthistorie Lorentz Dietrichson og billedhoggeren Brynjulf Bergslien, som da allerede er etablert, får sett tegningene hans og gir han både interesse og anerkjennelse for dem. Og hos Bergslien får Vigeland lov til å bruke atelieret, noe som da skal bli veldig viktig i hans karriere senere. Det er her han produserer sitt første store verk, Hagar og Ishmael. Det er med denne statuen han debuterer på høstutstillingen i 1889. Han er 20 år gammel. Statuen er ikke spesielt nyskapende eller original, men den er klassisk og den er vakker. Den refererer til en historie i Bibelen, og
selv om statuen i seg selv ikke er original, så viser den allikevel en kunstner i ferd med å springe ut. Han får anerkjennelse for den, og han får et stipend som åpner for at han kan reise på studietur. Det er mens han er i København at han modellerer sitt første hovedverk. Han kaller det Kain og hans slekt på flukt, men døper det senere om til Forbannet. Det er mange andre kunstnere på kanten av et gjennombrudd ville valgt å lage mange små skulpturer i hans situasjon, som ville vist frem deres evner og talent, så satser Vigeland alt på ett kort. Han bruker alle sine ressurser på å produsere en stor gruppe med 5 figurer, hvor han viser frem bredden i sitt håndverk og kunstnerskap. Allerede før skulpturen er ferdig, omtales han i København som den lille nordmannen med den store gruppen, og han vekker oppsikt. Når denne figuren fraktes tilbake til Norge og vises frem i 1892, får den bred omtale, og Vigeland omtales som landets mest lovende billedhugger. I 1892 så lager også Vigeland denne lille statuen som heter Redsel. Her i utstillingen så er den plassert i en sofa i hjemlige, trygge, koselige omgivelser. Og det er dette lille tablået som har gitt utstillingen navnet sitt, Angsten står i sofaen. Noen vil kanskje kjenne igjen eller se likheten mellom denne lille skulpturen og et annet veldig kjent norsk kunstverk, nemlig Edvard Munchs Skrik, som ble malt noen år senere. Og det er kanskje ikke så rart, fordi begge disse kunstnerne jobber innenfor samme uttrykk eller for samme temaer. Men Redsel kom først. Tidlig på 1890-tallet finner altså Vigeland et nytt uttrykk hvor han bryter med den klassiske salongskulpturen. Skulpturen Trøst fra 1893 er et eksempel på dette. Og her ser dere at figurene nærmest vokser ut fra bakgrunnen, til dels går i ett med den, de er råere. Det er noe sårt, og kanskje begrepet trøst ikke nødvendigvis er det som skjer her, men det som skulle ha skjedd. Og her handler det på en måte ikke om ferdige moraler som man kunne finne i historier fra Bibelen eller andre klassiske verk, men det handler om det man kan tolke selv, det indre livet til figurene. Og dette temaet, dette med det indre liv og at kunsten skulle skildre det virkelige livet, var et tema som veldig mange kunstnere var opptatt av på slutten av 1800-tallet. En annen kunstner, eller dikter og forfatter som også var opptatt av det, var en venn av Vigeland, nemlig Sigbjørn Obstfelder, som i samme år, i 1893, utgir diktet sitt «Jeg ser». Og for de som husker diktet, så kan man lett huske også at det handler om å føle seg fremmed i verden. Og disse kunstnerne som jobbet med dette her, de gikk også bort ifra å romantisere verden, at det var vakkert og idylliserende, motiver man skulle se i kunsten. Ofte var ikke livet hyggelig. Det virkelige livet handlet veldig ofte også om nettopp å føle seg fremmed i verden. Og dette temaet er jo også et tema som er veldig aktuelt i vår tid. Dette med å skildre virkeligheten i kunsten, og ikke alltid det romantiske og vakre, ser vi ofte i Vigelands figurer av menn og kvinner. Det er veldig mange figurer som fokuserer på forholdet nettopp mellom mann og kvinne. Og i sitt eget liv så hadde Vigeland mye erfaring å høste når det gjaldt det. Han fikk 2 barn med Laura Andersen, som han giftet seg med, under forutsetning av at de skulle skilles kort tid etterpå. Han hadde da allerede inngått et nytt forhold med Inga Syvertsen, som offisielt var hans husholderske i mer enn 20 år. Og under disse 20 årene så hadde han også forhold med flere andre kvinner. Etter hvert så gifter han seg med Ingrid Vilberg, som han også da forlater noen år senere. Når Vigeland dør i 1943, så bor han alene i atelieret sitt på Frogner. Men i figurene hans så finner vi utallige relasjoner, både vonde og vakre, mellom menn og kvinner skildret. Etter at Norge ble fritt fra Sverige i 1905, var det stort fokus på å lage nasjonale monumenter. Og Vigeland fikk i 1907 et oppdrag med å tegne et utkast til en fontene som skulle stå foran Stortinget på Eidsvolls plass. Og dette gjorde han, og han fikk ros for forslaget. Det tok lang tid å få det til. I 1908 så lagde man en modell av denne fontenen som ble utvist på Kunstindustrimuseet i Oslo, og det var stor begeistring.
Men det var som tiden gikk, og det tok tid å skaffe penger og få ordnet alt dette på plass, så utvidet Vigeland hele tiden dette prosjektet. Det kom til et basseng, det var skulpturer med trær og mennesker på kanten av bassenget, det var reliefer rundt bassenget, og etter hvert syntes Vigeland selv at plassen foran Stortinget, ganske ærefullt plass i utgangspunktet, ble for liten, og han ønsket mer grønt rundt sitt anlegg. Og tiden gikk, og til slutt så ble det slik at det ble gjort en unik avtale med Oslo kommune. I 1921 så skriver Vigeland under på det såkalte gavebrevet, der Oslo kommune overtar all hans kunst som er laget til da, og som han kommer til å lage. Mot at Vigeland får et atelier, det er plassert ved Frogner, ved Frognerparken i dag. Dette atelier skal han få produsere kunst, han får en leilighet der etter hvert, og ved hans død så skal dette her da bli et museum. Og det er dette som i dag er Vigelands museet. Frognerparken blir etter hvert verdens største skulpturpark laget av én kunstner, og fontenen og bassenget får selskap av figurer på en bro, en monolitt og en rekke granittskulpturer som omkranser monolitten. Det anlegget vi kjenner i dag. Når Vigeland dør i 1943, så blir han kremert, og urnen blir etter hans ønske plassert i Vigelands museet i et tårnrom på toppen av bygget.